Hvis du har Åh, mais, der litt vei ned, jo. Da. Vei ned der, jeg er helt vann her. Det går ikke an å ha plasser nå. Vent da. Hørp, så tok bildet. 255, 256, farskene. Hvordan at vi går i level 256? Hæ? Vi går på level 256. Nei. Jeg vil ned der, ja. I can see a hidden chest! Kan du? Som ikke jeg har lagt. Oi! Shit, jeg overlever ikke! Så seriøst, jeg har ikke mat. Å, faen. Kan jeg heal meg selv en gang? Ja, vær så god. Jeg skal heale meg også! Kom! Dessverre. Å, jeg kan ikke heale meg. Det går ikke kreativt. Siste. Mat! Få meg tilbake til spawn point. Hva var det siste? Det var 5 quick pork chops. Jeg vil ha, jeg skal ha en. Ja, men opp nå da! Nei, bare få en. Jeg skal ikke opp. Ditt idé, oppa. Det er ikke den veien opp en gang. Sorry, da tror jeg. Lo, jeg får nå bare opp da jeg skal ha mat. Jeg har bare rett og slett hjertet da. Jeg trenger hvert fall mat. Ja, du skulle bare sett matbarnen min, du. Så 256. Jeg er så sulten at jeg kunne ete det. Eller drept det. Jeg skal hoppe der og se hva som er i en kiste. Litt bedre. Den kiste er bare litt enkel til å gå, få tak i. Helt ærlig. Det er en spawn chicken og 25 bottle of enchanting. Hvem er det som la inn det? Jeg feil ikke. Gellax er kult. Åh, Gellax, du er litt sånn... Litt av en... Ja, jeg skal ned i at. Fight zombies. Du fight zombies, åh, farsken. Vi går på 256, så... Det er eid. Ok, jeg ser kiste. Let's get down here! Let's get down here! Jeg vet hvor det er diamant. Kom så langt ned som overhovedet mulig. Fordi jeg trenger å få tak i jern. Ja, det er ganske langt ned på denne saven her, altså. Jeg tror faktisk at jeg trenger å ta med litt wood da. Så jeg til og med skal lage en liten stasjon helt nederst på en måte. Jeg har med wood. Vanlig wood. Jeg konverterer til bunn planks nå. Og ta med 26 beine. Lage torch. Jeg har ikke noe mye stein, men jeg kan få med det. Jeg har med 2 roasted chicken, så jeg har med mat. Jeg har ikke mat. Ok, jeg har ikke mat. Så de dritkulle støvlene mine. Støvlettene mine. Ja. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg tar med 2 stek. Jeg tror jeg tar med 1 stek. Men hva da? 1 stek? Du tar 1 stek, ja. Åh, det legger sånn til meg. Jeg vet ikke hvorfor. Let's get down there. Let's get down there. Jeg har med planks, ikke for å lage med workbench, men jeg har med for å lage sånn der, ned med torch. Det er pigaks. Pigaks, unnskyld. Og man kan spinne diamant helt nederst, ikke sant? Og spinne det helt nederst. Hvorfor er XP her? Jeg har drept noen. Ouch. Åh, det her er eid da. Du må sette en marker. Har du gått via ned, du? Ja, jeg snakker ved bunnen, jeg. Nei, det er du ikke. Den er dritlangt ned. Jeg vet ikke hvordan vei du gikk en gang, helt ærlig. Det er virkelig vei jeg kommer her, eller? Jeg bare bryr meg om å komme her til bunnen. Shit, jeg mistet mye liv til å hoppe ned der. Regen! I don't want the zombies to... Åh, herregud. Det er best at du ikke har det på Moody. Jeg tror jeg har det på Bright, for det er veldig lyst inni her. Jeg har det. Jeg kan se et lys på det.
Det er lava. Ok, du er veldig langt ned. Jeg har sett én år ennå. Jeg har heller ikke. Jeg vet helt ærlig, jeg har landet på en plass hvor jeg ikke vet helt hvor jeg er. Emerald! Har du... Og jeg lurer så på hvor du gikk. Er for Iron? Sett jern først! Ja, er for jern. Ikke teleportere deg, vær så snill. Skal du teleportere deg til meg? Ja, nettopp. Ikke nå! Jo! Nei, jeg har ikke fått jern enda! Jo! Å, nei, hva er det? Skal vi ikke ha jern? Ja, potato! Vent. Jeg ser gamertaggen din! Ser du ut, vent da. Jeg kommer. Skellington. Jeg kommer, der er du! Hvordan ligger du lava en Skellington? Og spør samme vei. Ikke lava! Her! Kom bort litt vei! Kom igjen! Vent på! Kom igjen! Hvor står du med? En potet! Hei, potet! Hvor fikk du den? Hvis du får det til zombier. Farsken, du fikk det til en zombie? Det er rar luten, altså. Skal vi se, vi må lage en workstasjon her. Jeg vil se tøyt den molden. Jeg vil se den på meg. Nei, jeg har poteten på meg. Se om det er noe mer rundt den. Så, let's make a workbench, and let's make a furnace. Jeg kan spåne med alt det der, men det gjør det ikke, for det er litt dumt. Tok ikke med meg coal! Er det coal i nærheten her? Nei. Jo da, det er kjempe mye sånne rare ting. Men har du en bucket med det? Nei. Skal du bruke lava? Ja, vi har tre iron, det er bare nok til én ting. Tre iron? Ja, men logg inn en pickaxe da. Jeg har ikke fått iron ore enda. Den er på å brenne i ovnen. Jeg fant kull. Seriøst? Jeg er borte her. Men det er en lang borte her. Ja, ta... farsken. Ja. Jeg bruker ikke opp mer wood da. Så det er kull i nærheten her. En diamant! One more emerald! Herregud, det er da ting. Det her håper jeg noen laster ned i hvert fall. Det er i hvert fall verdt det. Hva tror du? Synes du... Hva? Synes du det er verdt? Ja, skal vi fikse litt på da? Hoppe. Om litt mindre år, kanskje? Mangler litt. Her kan vi ennå. Vi kan fikse litt mindre år, kanskje. Så fikse litt på. Hvorfor det? Det er greit, det er så mye emerald som diamant som er overalt. Sånn, jeg vil gjerne ha pickaxen, siden du fikk poteten, og du har jo mest rustning. Har jeg? Ja, jeg vil ha diamonden, det. Som det ikke er så spesielt noe lenger. Jeg må finne dritmyg diamond. Åh, Gud, jeg er nødt til å beskytte oss. Du skal få den her, du skal få en gang. Nei, men du skal gå med den. Du har lyst til å gå med diamond. Du har nødt til å gå med diamond. Jeg skal oppe med her. Du er mest stilt. Det er ikke case powder. Det er ikke case powder engang. Du kan få armoren min hvis du vil. Nei, jeg vil ta den. Nei vel. Jeg tar den av meg. Diamant! Det er mye diamant, ja. Hva diamant er det? Det kan være mer. Nei, men jeg er ikke sikker. Nei, du må ta det. Hvorfor skal jeg ha armor? Herregud, det er mye kål. Jern, jeg tror jeg kanskje er det mest dyrebare her. Du? Nei, jern! Flytte med. Hjelp her, jeg er her. Jern er vel det mest vanske. Ikke vanske mulig da, for ingen andre kan se da. Jeg har ikke vært mulig. Bra! Bare se her. Bright, moody, bright. Jeg fant mer diamant, da var det bare jern. Herregud, du, jern er så sjeldent her. Mer enn diamant? Det er masse diamant. Jeg ser iron. Jeg skal kanskje jern og diamant ha byttet om her. Jeg ser jern i hvert fall, og jeg ser diamant. Jeg ser begge deler. Du, synes da, fra den ene greia her, har jeg fått, skal vi se, 13 diamanter. Hva er det? Du gikk rett forbi iron, så. Men jeg må jo ta diamanten først. Ja, for den er jo dyrebar. Snu den, her. Det der var litt diamant. Det er mye diamant. Skal du veien flytte med? Skal du veien på pære?
For en lapis. Ok, det der er skummelt. Og så sammen med dynamitten. Ja, du skulle ønske det. Vi la opp her. Det er sikkert noe mer på her. Skeletene til det. Åh, jeg har lyst til å lage med iron pickaxe. Jeg har tre iron. Vi må komme oss tilbake på en eller annen vis samme vei, fordi at vi har en workstation. Mhm. Nå har vi så mye. Nå har vi finnet iron. Jeg fant slutten. Følg bare. Det er lys. Det er et svært vennrom. Village! Seriøst? Hvor er du? Hvor er du? Her! Tipi da! Nei, men hvordan veier gikk du? Jeg vil ikke tepe. Men tipi! Nei, vel, da vil jeg ikke til villagen. Å, ikke våge! Hvis du gjør det, blir du tatt fra OP. Finn det. Skal finne. Jeg fant det siste gang. Akkurat nå tar jeg dyrebart iron. Så... Sier jeg det er så dyrebart. Jeg synes det er dyrebart. Men mer diamond. Gullgruva, nå er det sånn sidelengs her. Mer diamant, mer diamant. Nei, jeg har fan enden nå. Jeg så en squid som datt ned fra himmelen. Ok. Interesting.